Norske foreldre er veldig dårlige til å gi barna sine faste lommepenger. Vi gir gjerne penger ja, når barna spør, mens jeg mener at lommepenger er et ekstremt godt verktøy for å lære barna sine om fornuftig pengebruk. Det er bl.a. en av de temaene som jeg snakker om i boken min, Pengekarusellen. For mange foreldre de lurer jo på når skal jeg gi lommepenger, hvor mye skal jeg gi? Og barna de kan jo gjerne si at kan jeg få like mye lommepenger som klassekameraten min? Og så blir det litt diskusjoner ut ifra det. Så hvordan man skal gi lommepenger, og hvor mye, og hvilke utgifter barna bør ha ansvaret for, det får du vite mer om i boken.